Og tiden den bra, den. Han har passert 40 sekunder der. Og tiden å komme inn i denne vanskelige klasseoppgaven. Mål som gjelder på Jonas André. Han sier at det blir... Ja. 31 og et halvt sekund. Ja, vi klarer flagget, og her kommer det. Nå er det Exxon Sky som kan få til. Husker Jonas André sin tid. 51. Og nå blir det mer teknisk del av banen. Og her får jeg velge en løsning. Det er en ny beste. En bil som har bygd på fotball, tyngdepunkt og lett bil. For oss og kjempebil hvis man vil bare huske på alt. Så er det feil på og kjøre, men det er også feil i går. Hvis man klarer å få til den tekniske slutten her, så kan det bli kjempebra. Passerer, ja, 30 sekunder der. Og litt langt ned, men det er et flott i det. Det kan bli det beste bilen. Det blir det.
Men i dette tilfellet er det ikke Husk tida til øving er 8,2. Faktisk i våren så langt. Ja, det kan man faktisk. 33, 34, 35. Der skal vi åpne brann. Når jeg passerer 44 dette sekund. Men